Et vanlig spørsmål jeg får når jeg holder workshops og foredrag, det er at folk er veldig usikre på sine egne bilder. De er veldig redde for å få dårlig tilbakemelding, veldig redde for å dele bildene sine med andre, fordi at de føler at det er så mange regler forbindet med fotografi. Det som jeg alltid sier er at fotografiet er ditt eget. Du skal stole på det, du skal gjøre det du har lyst til å gjøre, og ikke bry deg om alle slags regler. Ikke bry deg om det gyldne snitt, eller ting du blir fortalt er den riktige måten å gjøre det på. Du skal gjøre det du vil, og så lenge du ikke lever av det, så spiller det heller ingen rolle. Jeg tror at veldig mange lar seg farge av andres meninger, og da blir bildene ikke egentlig dine egne. Så bli ved din lest, ta de bildene du vil, kos deg med fotografiet,